Hvis du lurer på hvordan helter utvikles og karakter formes, så kan du få livshistorien og vitnesbyrdet til vår neste taler. Han har på egen hånd skapt interesse for Bibelen blant unge voksne i denne byen. Hans bibelkvelder samler hundrevis av unge mennesker som står i kø for å høre ham formidle sannheten. Han har sin egen svenske mor som forbilde. Han har vokst opp blant Hamar-kamerater, og han er blant dem som denne nasjonen bør lytte mye, mye mer til. Det er en glede å introdusere lederen for ungdom i oppdrag i Oslo, Joakim Magnus. Tusen takk. Takk for en fin introduksjon. Kjære Oslo Symposium. I kveld så vil jeg utfordre oss til å leve ut hele evangeliet og virkelig elske den byen eller det nabolaget vi bor i. Spørsmålet jeg derfor stiller i kveld er, hvorfor skal vi elske byen vår? Det enkle og riktige svaret er fordi Gud gjør det. Og for mange er dette en selvfølge. Spesielt de historiske kirken har vært gode på å leve ut hele evangeliet. Men kanskje Guds rike tankegangen, at Guds vilje og verdier skal prege alle sfærer, ikke har stått like sterkt i de evangelikale og de karismatiske sammenhenger. Så i de neste minuttene ønsker jeg å se på det bibelske fundamentet for dette, og vise fra historien at det nytter. Vi skal starte i Babylon og se på de store linjene frem til i dag. Det er ganske mange år på få minutter. Og jeg kommer til å ha et Oslo-fokus, siden det er her jeg bor og den byen her jeg elsker. Men innholdet er overførbart til alle andre byer og tettsteder. Og det er viktig for meg å si at det jeg sier, det har jeg blitt inspirert av teologene Tim Keller, David Pileggi og Ray Bakke. Vi starter å lese fra Jeremia 29, 4-7. Så sier Herren over herskarene, Israels Gud, til alle som jeg har ført i eksil fra Jerusalem til Babel. Bygg dere hus og bo i dem. Plant dere hager og spis frukten. Ta dere koner og få sønner og døtre. Ta koner til sønnene og gift bort døtrene deres, så de kan få sønner og døtre. Der skal dere bli flere og ikke færre. Der skal dere fremme fred for den byen som jeg har ført dere til i eksil, og be til Herren for den. For når den har fred, har også dere fred. Sørriket i Israel ble okkupert av babylonerne i 605 før Kristus, og befolkningen ble deportert til Babylon, selve symbolet på hedenskap, det verst tenkelige stedet for en jøde. Jerusalem var motsatsen, den hellige by, der Gud bodde i sitt tempel. Jødene lengtet hjem. Derfor bosatte de seg utenfor Babylon ved elven. De ville ikke blande seg med de gudløse babylonerne. De var sikre på at Guds vilje var at de skulle dra tilbake til landet sitt. Derfor må det ha vært et sjokk for dem å høre Jeremia påstå at det var Gud som hadde ført dem til Babylon. Og at Gud ville at de skulle bo og plante, bli en del av byen, påvirke byen, tenke langsiktig og velsigne og be for byen. Hvorfor skulle de det? Fordi Gud elsker alle og vil at alle skal komme til tro. Og fordi når byen har fred og velstand, ville det gagne jødene også. Har denne teksten relevans i dag? Definitivt. Vi lever i det vi må kunne betegne som en postkristen kultur. Oslo og alle andre byer i Norge, de trenger Gud. Og Guds plan for oss kristne i Oslo er ikke at vi skal holde oss for oss selv, skumme fløten av det Oslo har å by på for så å stikke av. Nei, Gud vil at vi skal tenke langsiktig. At vi skal slå røtter, bo, velsigne og gjøre Oslo til en enda bedre by. For når Oslo har fred, vil vi ha fred. Folkens, verden flytter til byene som aldri før. Da kan ikke vi som kristne stikke av. Vi skal være lys og salt.
Og Daniel i Bibelen et prakteksemplar av en jøde som forstod det. Han fikk enorm innflytelse på det veldig sekulære eller hedenske Babylon. La oss gå videre og se på konteksten for Jesu tjeneste og hvordan det har sammenheng med å elske byen. Etter 70 år i Babylon så åpnet Gud veien tilbake til Jerusalem, og mange jøder flyttet hjem. Men det ble ikke som i glansdager. Tempelet ble gjennombygget, men det manglet herligheten. De profetiske ordene ble sjeldnere, så det skrevne ordet ble viktigere. Og fariseerne, et religiøst jødisk parti som oppstod et par hundre år før Jesus, hevdet at jødenes elendige tilstand med stadige okkupasjoner skyldte folkets synd. De hadde ikke levd slik Gud hadde pålagt dem. For Gud hadde gitt dem Toraen, de fem Mosebøkene, som jødene ser på som Guds veiledning, instruksjon og rettledning, en slags grunnlov. Men hvordan skulle de makte å leve etter den? Den er så stor, og forskriften er så mange. Derfor lette de skriftlærde etter en overskrift, en mission statement, en oppsummerende setning som de kunne tolke loven ut ifra. For hva var det viktigste, eller det største budet? Diskusjonene var heftig, og forslagene mange, men det som vant fram var 3. Mosebok 11:44. Vær hellig som jeg er hellig. Og jødene, de er ikke som oss vestlige, vi blir fort litt sånn tåkefyrster. Jødisk teologi må være praktisk. Er det ikke gjennomførbart? Da bare forkaster man det, da er det dårlig teologi. Derfor spurte de, hva betyr det at Gud er hellig? Og etter litt om og men så kom de fram til at hellighet har to sider. Det er at du er annerledes, og det er at du er god. Men så spurte de, men hvordan kan vi være hellige? De skriftlærde kom fram til at det å være hellig, det er å gjøre det Gud gjør. Men hellighet var ikke et endemål. Målet var fellesskap med Gud. For jødene visste at det var umulig å ha fellesskap med Gud uten å være hellig. Derfor åpnet de Toraen, og så begynte de å lete fra begynnelse til slutt hvordan Gud handlet. Og de fant blant annet følgende. Nummer 1. Gud er en skaper, han skapte. Da må vi også vi skape, for når vi lager et dikt, eller maler et bilde, eller lager barn, da ligner vi Gud, da er vi hellige. Nummer 2. Gud hvilte. Han hvilte på den 7. dagen. Da må også vi hvile, for når vi hviler, da ligner vi Gud. Det er noe av det aller mest hellige og åndelige vi kan gjøre, det er å hvile. Gud besøkte syke. Ja, hvor finner vi det? Gud besøkte Abraham rett etter han var omskjært. Og da følte han seg ikke så veldig bra, så Gud besøkte han. Derfor sa jødene, må vi besøke syke, for når vi besøker syke, da ligner vi Gud. Gud ga mat til de sultne. Hvor ser vi det? Gud ga mat til Israels folk i ørkenen, og han ga manna til de, og han ga det til Elian også når han var i ørkenen. Derfor skal vi også gi mat til de som sulter, for når vi gjør det, så ligner vi Gud. Gud respekterte de gamle. Når da? I det jødiske Talmud står det at Gud sto når han snakket til Abraham, som var en gammel mann, for å vise han respekt. Derfor sa de skriftlærde, når vi respekterer de gamle, da ligner vi Gud. Gud trøster de sørgende hvor? Jo, Gud trøster og velsigner Isak da hans far Abraham døde. Det handler om å trøste sørgende. Når vi gjør det, er vi hellige. Da ligner vi Gud. Og Gud begravde de døde. Hvor da? Jo, Gud begravde Moses. Så når vi begraver våre næreste og våre venner og kjære, da ligner vi Gud. Så konkret var de, og listen gikk videre. Så når Jesus ble født, så ble han født inn i en kultur og blant et folk som ville ligne og imitere Gud. Og det er så fantastisk at Jesus kom jo nettopp for å vise oss hvem Gud er og hvordan Gud lever. Gud ble menneske slik at vi kunne ligne på Gud. Og hva er kjernen i disippelskap? Imitasjon. Det handler ikke om å ha samme kunnskap som sin rabbi, som vi ofte gjør når vi er på forelesninger og så videre på universiteter, så skal vi vite det professoren vet. Det er ikke disippelskap. Du skulle bli som din rabbi og leve på den måten. Så hva var Jesus sitt budskap?
At Guds rike er kommet nær. Men hva betyr det? Guds rike, sier Dallas Willard, er at Gud er der hvor Guds vilje skjer. Altså, Guds rike er der hvor Gud gjør ting. Så hva gjorde Jesus? Jesus elsket sine fiender. Han stod opp for de utstøtte, helbredet de syke, viste nåde mot syndere og tok et oppgjør med samfunnets ukultur og den religiøse elitens hykleri. Og vi er kalt til å følge Jesu fotspor og leve slik som han levde. Men fungerte det? Når de første disiplene og de første kristne imiterte Jesus, påvirkte verden, påvirkte byene, etterfølgelsen gav resultater. Og på grunn av tid så får vi bare kjapt se på 5 punkter fra den gresk-romerske kulturen og samfunnet som de kristne utfordret, og som de vant frem. Så nummer 1, den gresk-romerske kulturen hadde et negativt syn på kroppen og på det skapte. Det var ånden og den åndelige verden som ble aktet. Den virkelige verden var der oppe, det var ideenes verden som gjaldt. Det skapte verden betydde ikke så mye, det var nesten som en illusjon å regne. Men så kommer kristendommen og sier, vent et øyeblikk. Det er jo Gud som har skapt den materielle verden, som har skapt kropp. Og han sa det var godt, veldig godt. Og ikke bare det, kristen frelse handler ikke bare om at sjelen blir frelst, men også kroppen. Vi tror jo på legemets oppstandelse. Kristendommen kommer, og vårt syn på kroppen og den materielle verden er mer positiv enn noen andre religioner eller kulturer på den tiden. Og det bibelske synet vinner terreng. 2. Den gresk-romerske forståelsen av historien, den var sirkulær. Historien gikk på repeat, rundt og rundt og rundt. Men så kommer kristendommen, de første disiplene sier, vent et øyeblikk. Gud har jo kontroll på historiens gang, og skal gjenskape og fornye jorden. Det betyr at historien, den går et sted. Den er ikke syklisk, den er lineær. Historien har et mål. Og dermed ga kristendommen verden ideen eller konseptet om historisk progresjon. Og det var en helt ny tanke. 3. Det er 3. Den gresk-romerske kulturen hevder at siden den skapte verden ikke var virkelig, og at historien bare gikk i sirkler, betydde ikke menneskelig valg mye. Dine valg hadde liten eller ingen betydning. Historien om Ødipus er en god illustrasjon på dette. Ødipus' skjebne, den profetien han fikk fra oraklet da han ble født, det var at han skulle drepe sin far, og han skulle gifte seg med sin mor. Og gjennom hele livet prøvde Ødipus å unngå det her, og alle rundt ham prøvde alt de kunne for at det her ikke skulle gå i oppfyllelse. Men hva skjedde? Jo, alt det de gjorde endte bare opp med at han fikk muligheten til å drepe sin far og gifte seg med sin mor. Så hva var historiens moral? Det betyr ikke noe hva du gjør. Skjebnen bestemmer. Men så kommer de første disiplene, så kommer kristendommen og sier, vent et øyeblikk. Denne verden er ekte. Historien har en progresjon. Vi har en personlig Gud som styrer historiens gang, og som bryr seg og vil holde oss ansvarlig for alle våre handlinger. Gud har gitt oss fri vilje. Det betyr at våre valg betyr noe. Vi kan utgjøre en forskjell. Hva slags valg vi tar er veldig viktig. Nummer 4. De hedenske gresk-romerske filosofene lærte at et godt, et rettskaffen menneske kontrollerte sine følelser. Spesielt de stoiske filosofene så på følelsene som noe negativt, noe man måtte undertrykke. Følelsene, i motsetning til ånden, de satt i kroppen, ergo var det noe negativt. Men så kommer kristendommen og sier, vent et øyeblikk. Det virkelige problemet er ikke sinn og ånd over kropp og følelser, men det er synden i vårt hjerte. Vårt hjerte er delt. Som Paulus sier, vi gjør det vi ikke burde gjøre. Vi gjør ikke det vi burde gjøre, men gjør det vi ikke burde gjøre. Og derfor, når Sankt Augustin skriver bekjennelser, en bok der han dykker ned i sitt hjerte og sine følelser, hadde aldri i verden sett maken til bok. Det hadde ikke skjedd før, fordi følelser var uviktig. Men Augustin sier, følelser er viktig,
Gud har skapt dem, vi må få tak i følelsene våre, men så for å fokusere dem og rette dem mot Gud. Og til slutt, nummer fem. Det gresk-romerske samfunnet gav ikke individet stor verdi. Filosofene underviste hvordan din ånd, når du døde, ble en del av universets evige ånd, men ikke som et individ. Tenk det på som en dråpe vann som faller i havet. Det fortsetter å eksistere, men ikke som et individ. I tillegg, siden grekerne hadde stor vekt på forstanden og argumentasjon, så hevdet Aristoteles at menn, det var mer verdt enn kvinner, fordi menn var mer rasjonelle og kvinner mer følelsesstyrt i henhold til Aristoteles. Han mente også at noen raser fortjente å være slaver fordi de er ikke like rasjonelle som andre. Grekerne og romerne trodde ikke at alle mennesker hadde uendelig verdi, men de kristne tenkte annerledes. Fordi Bibelen forteller oss at hvert eneste menneske er skapt i Guds bilde. Derfor har alle mennesker uten unntak en uendelig verdi. Og plutselig, med kristendommens inntog, fikk individets verdi og viktighet en helt annen status i samfunnet. Og vet du hvem som brukte sin karriere på å forsvare denne nevnte forandringene? Friedrich Nietzsche. En tysk filosof og en radikal ateist. Han fortalte sine ateistkolleger at hvis dere tror det er viktig å bry seg om de fattige, hvis dere tror på menneskerettigheter, hvis dere tror på å vise barmhjertighet mot de svake, hvis dere tror på alt dette, da lever du som en kristen, selv om du hevder du er en ateist. For alle disse ideene kommer fra kristendommen, hevdet Nietzsche, og vi bør kvitte oss med dem alle sammen. Kristendommen hadde en massiv påvirkning på Vestens samfunn. Vi skulle hatt mange, mange timer for å snakke om det, men det har vi ikke. Og selv om vi i dag opplever at vi går bort fra en del av kristendommens verdier, vil jeg påstå at de fleste innbyggere i Norge er sterkt påvirket av kristne verdier, selv om de ikke tror det. Vår måte i Norge å tenke på bygger i stor grad på Bibelen. Og det er fort gjort å glemme at det vi nyter så godt av i Norge ikke er noe selvfølge, men en frukt av at kristne som ikke gjemte seg, men som frimodig levde ut hele evangeliet. Det var da det store spørsmålet er, ja, men hva nå? Hva vil skje hvis vi som kristne lever ut hele evangeliets sosiale budskap i dag, i vårt land, i Oslo? For selv om Oslo er en av verdens beste byer å bo i, har ikke Oslos politiske ledelse klart å løse alle problemene. Jeg har vært med å få i stand en undersøkelse, en Oslo Monitor 1.0, og de påpeker flere utfordringer Oslo ikke har klart å løse, eller vi ikke har klart å løse. 1. Ensomhet. 20% av Oslos befolkning føler seg til enhver tid ensomme. Og det som er enda verre, 10 000 mennesker i denne byen har ikke en eneste fortrolig. Ingen. Sånn kan vi ikke ha det. Tenk om vi kunne gjort noe med dette. Tenk om alle i Oslo kunne hatt én venn. I alle fall én fortrolig. Og nummer to. I Oslo trenger vi mellom 50 og 100 nye fosterhjem hvert år. Tenk om vi som kirke kunne løst den utfordringen, slik at alle barn som trenger det får vokse opp i et trygt hjem i hovedstaden. Og forskjellen mellom rik og fattig øker i Oslo. Levestandarden er ganske forskjellig ut fra hvilken bydel du bor her i byen. Fordelingen av goder er ikke god nok, og vi kan ikke tenke at alt skal skje gjennom skattesystemet og la passiviteten ta oss. Vi må skape arbeidsplasser og jobbe aktivt mot å utjevne ulikhetene. Og jeg tror at hvis vi lever ut evangeliets budskap, vil det ha stor påvirkning på disse og mange andre utfordringer, og det vil gi oss som kristne et helt annen autoritet i møte med resten av samfunnet. Jeg står ikke her med løsningen, men jeg vil utfordre oss litt teologisk helt til slutt. For en fellesnevner for disse utfordringene, det handler om en villighet til å vise kjærlighet, generøsitet og gjestfrihet overfor de som ikke har det like godt som oss selv. I Matteus kapittel 5 finner vi en av Jesu mest kjente taler, bergprekenen. Den starter slik: «Salig er de fattige
er de som er fattige i ånden, for himmelriket er deres. Men for å være litt jødiske, så må vi spørre, hva betyr det å være fattig i ånden? Tim Keller og andre teologer mener at det å være fattig i ånden, det er å innse at vi åndelig sett er et konkursbo. Vi står ikke bare i gjeld til Gud, men vi har heller ingenting å vise fram. Vi har null egenkapital. Å være fattig i ånden er å si, jeg trenger å bli frelst og tilgitt fra topp til tå. Og hvis du og jeg innser at vi er fattige i ånden, ja, vi vil aldri se ned på en annen som er fattig, materielt eller sosialt sett. For hvis du forstår at du er en synder, frelst av Guds nåde, da kan du ikke føle deg overlegen i møte med et fattig menneske. Du kan ikke si til en fattig, dra deg opp etter nakken og få skikk på livet ditt. For hvis Jesus sa det samme til meg og deg, da ville vi vært fortapt. Jesu bror Jakob skriver, hva hjelper det søsken om noen sier at han har tro når han ikke har gjerninger? Kan vel noen frelse ham? Sett at en bror eller søster ikke har klær og mangler mat for dagen, og en av dere sier til dem, gå i fred, hold dere varme, spis dere mette. Hva hjelper det dersom dere ikke gir dem det kroppen trenger? Slik er det også med troen. I seg selv, uten gjerninger, er den død. Jakob sier ikke at vi blir frelst av gode gjerninger, men at ekte tro alltid leder til gode gjerninger. Og i neste pus sier han at hvis noen mangler noe rundt dere, og dere ikke gjør noe med det, hva hjelper det den fattige? Ord må bli til handling. Er vi fattige i ånden, vil vi bry oss om de fattige, de ensomme og innflytterne. Og bryr vi oss ikke, må vi spørre oss selv om vi virkelig har forstått evangeliet. For kanskje noe av det vi sliter aller mest med i Oslo og i Norge, er at vi er middelklasse i ånden, som Tim Keller kaller det. Hva er middelklasse i ånden? Det er å tro at jeg har fortjent min frelse selv. Ja, sier vi, jeg trenger litt tilgivelse. Men jeg har levd et så godt liv, jeg har så mange gode gjerninger. Jeg kommer til Gud med ganske mye egenkapital. Og så trenger jeg bare et lite lån. Litt hjelp. Litt tilgivelse. Og hvis vi tenker slik og lever slik, da blir nåden liten. Vi trenger knapt at Jesus døde for oss. Og da er det ikke rart at vi har liten nåde og lite kjærlighet å gi videre. Så hvorfor skal vi elske Oslo og tettstedene og nabolagene vi bor i? Fordi Gud gjør det, og vi har kalt å gjøre det samme som han, og det nytter. Ha en velsignet kveld.